titlen som jeg da har blitt egentlig spurt om å snakke om, som setter dette veldig på spissen, er vi i ferd med å få et umenneskelig helsevesen. Det er mye i helsevesenet naturligvis som er bra og som er menneskelig, men det er en del utviklingstrekk som jeg er, og ikke bare jeg, men mange er bekymret for. Og det er det jeg da har skrevet om og gjerne vil si noe mer om her. Så tre deler av dette. Litt om hva jeg finner er eksempler på umenneskelighet. Så noe om hvilke ideologiske forutsetninger som jeg tror ligger under dette. Og så til slutt litt kort om hva som kan være den kristne helsearbeiderens rolle i dette helsevesenet. Jeg vil gjerne begynne med noe som ikke alle tenker på, som så åpenbart. Jeg kalte det for ressursmangel og prioriteringskynisme. Og som mange vet, så ble jo dette veldig aktuelt nå for bare noen halvannen uke siden, med det såkalte prioriteringsutvalget, ledet av en etiker, Ole Fridtjof Norheim, som la frem en NOU om hvordan vi skal prioritere videre i helsevesenet. Og det er klart det er masse innfallsvinkler til dette med prioritering, og det er mye vanskelig, jeg skal gå inn i alle detaljene her, men det er noe i den måten man tenker på i denne innstillingen, som jeg synes er dypt bekymringsfullt. Det er noe jeg skal ha noen stikkord rundt dette. Det første jeg har valgt med her er begrepet helsepietisme. Det er en venn av meg som brukte. Og her er det viktig med et par myter som man kanskje må gå i rette med først. For det er jo slik at mye i helsevesenet fungerer bra, selvsagt. Og mange av dere som har vært i helsevesenet har fått god behandling. Men det er en god del ting som ikke fungerer så bra. Det som fungerer dårlig er nettopp for de mennesker som ikke er så taleføre. De sykeste gamle får dårlig behandling, dårlig omsorg mange steder. Det er ikke bare enkelte presseoppslag, men det er gjennomgående slik at mange gamle mennesker får dårlig behandling. Samhandlingsreformen, som presenteres som en sånn som skulle egentlig øke kvaliteten, men som i virkeligheten kanskje gjør noe annet, hvor enda mer gjør eldre til en slags pakkepost mellom sykehusavdelinger og kommunehelsetjenesten, skrives for fort ut, sendes tilbake igjen, får ikke ordentlig omsorg i kommunen, og så videre. Ruspsykiatrifeltet fungerer ganske dårlig, rehabiliteringen fungerer ganske dårlig, så det er en god del sider av helsevesenet som ikke er så bra. Og vi bruker altså ikke så mye penger på helsevesenet. Det tror alle. Det har vært sagt så mye. Vi bruker ikke så mye penger i Norge. Og naturligvis sammenligner man seg med U-land, så bruker vi mye, men i forhold til vestlige land, vi er på nivå med Bulgaria, hvis man sammenligner med BNP. Vi har brukt lite på medisiner i Norge, sammenlignet med de fleste vestlige land. Sengetallene er lavere i Norge, sammenlignet med de fleste land i Vesteuropa. Så dette er masse indikatorer som forteller egentlig det, at vi er ikke så veldig mye vi bruker. Og da er jo spørsmålet dette. Hvorfor skal vi i det hele tatt ha denne her diskusjonen om vi skal bruke mer penger eller ikke? Det er et voldsomt privat forbruk i Norge, det er voldsomt offentlig forbruk, det er et ekspanderende byråkrati. Hvorfor skal vi ikke heller si at vi må faktisk først gi folk ordentlig god behandling? Så er det noe i hvordan disse prioriteringskomiteen eller utvalget tenker. Der er det noe med verdivalgene som blir ganske kyniske og det blir ganske kamuflerte. Fordi de foreslår også en mekanisme for prioritering der man skal tallfeste livskvalitet. Altså hvor lykkelig vi er, for å si det sånn, det skal egentlig på en skala fra 0 til 1. Dette er et begrepp som heter QALY. Quality Adjusted Life Years, som altså handler om at man for et hvert liv må tallfeste det. Og man spør jo ikke de som har det i livet, man spør alle andre. Man baserer dette på befolkningsundersøkelser, hvor man spør altså masse mennesker, hvordan ville ditt liv bli på en skala fra 0 til 1, hvis du for eksempel fikk denne den sykdom. Og så spør man om en ting til, hva vil du være villig til å betale for å øke din kvalitet fra 0,38 til 0,45, da, for å bare tenke på noe tall. Og da kan man regne ut, ikke sant? Da kan man si hva er folk villige til å betale for en viss hevning av livskvaliteten. Og dette blir da brukt for å lage noe man kaller for rettferdig. Så rettferdighet blir her et slags matematisk regnestykke, hvor jeg mener at man grunnleggende sett skjuler at dette handler jo om verdier, det handler om moral, det handler ikke om matematikk. Så er det i dette en aldersdiskriminering. Som jeg sa i sted, så er eldre blant de som har det helt klart dårligste helsetilbudet i Norge. Men i dette utvalget så gjør man altså alder til gjenstand for betydning for prioritering indirekte. Fordi man altså regner dette regnestykket på forventet antall gjenværende år med høy kvalitet.
Og har man blitt 80 år, så har man gjennomsnittlig, ifølge utvalget, ikke så mange forventede år igjen med høy kvalitet. Og da det altså ikke rettferdig å prioritere dette, gitt at to forhold er like, så vil en som 80 år med en sykdom, en som 40 år med samme sykdom, vil den med 40 år bli prioritert fordi han har flere potensielt lykkelige år igjen. Dette jo egentlig å sette svake grupper opp mot hverandre. Så ligger det dette et slags demokratisk underskudd, fordi hele dette regnesystemet som de foreslår skal altså ivaretas av et slags byråkrati. Så man trekker dette egentlig ut fra det politiske. Man skjuler det litt, i stedet for at en politiker sier «Ok, jeg vil faktisk bruke mer penger på veier eller på OL eller hva det og mindre på helse». Det for så vidt et politisk valg, da kan man jo la være å velge den politikeren. Men her trekker man dette på en måte ut av det politiske feltet og inn i det byråkratiske. Så det blir etter mitt skjønn et udemokratisk eller et demokratisk underskudd i dette. Og så det en slags moralsk avsporing. Da. Dels fordi man gjør dette med rettferdighet, og rettferdigheten forstått da, som en slags matematisk beregning. Man gjør dette til det helt sentrale. Og man får inntrykk av at det er ikke så farlig om folk lider, bare den lidelsen rettferdig fordelt. Man liksom mer bekymret for fordelingen av lidelse enn at det faktisk, som jeg mener det moralske problemet her, jo faktisk at folk lider. Så man overdriver på en måte noe av det grunnleggende her som går under radaren. Man ikke så opptatt av at det himmelstormende grusomt at en del eldre mennesker får dårlig behandling, eller at en del i rusfeltet, eller at folk ikke får ordentlig rehabilitering. Det på en måte ikke så viktig for dette utvalget, men det viktig at denne lidelsen da blir fordelt på en måte som de anser som rettferdig. Da. Dette synes jeg en måte å tenke på som jeg synes veldig betenkelig. Det mange som har skrevet om dette tidligere. Dette en etiker som heter Per Nordtvedt, som skriver litt tung formulering, men det sier noe av det sentrale her. Fordelingsmaksimeringen av helsegoder ødelegger kjernen av hva omsorg Den andre blir redusert til et nummer, og etikk blir til økonomi. Da den moralske orden ikke lenger begrunnet ut fra følsomheten for den andre, men av flink, rasjonell rettferdighet. Dette ikke bare åpner for brutalitet, det brutalitet. Det tror jeg en oppsummering egentlig, av hva jeg tenker om prioriteringsutvalget. Punkt nummer 2, aktiv dødshjelp. Dette jo mer kjent, og som mange vet så jo dette diskuteres i Norge. Mange tror vel at dette blir det neste store feltet for moralsk kamp, kanskje, i Norge. Det tillatt, som mange vet, i Nederland, i en del amerikanske stater. I Nederland det cirka 3% av alle dødsfall som skyldes aktiv dødshjelp. Og i Nederland så det i noen grad anvendt på personer som ikke samtykkekompetente. Altså funksjonshemmede barn, for eksempel. Og det nå igjen den samme tanken som kanskje i prioriteringsutvalget, at andre kan mene noe om hva lykken til den enkelte. Andre kan si noe om at dette livet her må være så trist at det best å dø. Det ligger i denne tanken. Det noen som har prøvd å undersøke hva mener eldre om aktiv dødshjelp. Og det interessante der at det ikke frykt for smerte som gjør at folk tilhengere av det når de kommer opp i eldre år. Det redsel for å tape funksjon, ønske om ikke bli avhengig, og ikke minst det frykt for å være en byrde. Så her det også noe med hva som det menneskelige, om et slags manglende syn i vår tid for at mennesker avhengig av hverandre. At vi nettopp hjelpeløse og trenger hverandres hjelp. Dette signaliserer vel en tanke om at det å være til byrde på en måte et slags problem, som da i verste fall krever at man heller bør gå hen og dø. Siste, som åpenbart ting, provosert abort, beslektede fenomener. Dette vet mange, antall aborter i Norge, etter at abortloven ble innført, gjeldende abortlov i 1979, så det altså cirka 15 000 aborter i Norge hvert år. Det cirka 60 000 fødsler til sammenligning, så det sier også noe om proporsjonene i dette. Dette et foster i uke 12, det altså grensen for såkalt selvbestemt. Det jo også en rar betegnelse, det jo ikke selvbestemt for fosterets side, det selvbestemt for kvinnens side. Dette et foster i uke 19. Uke 18 grensen for nemndbestemt abort, og i praksis den også i stor grad selvbestemt, fordi nemndene i stor utstrekning legger vekt på kvinnens eget valg.
Det I hvert fall når man ser slike bilder, det I hvert fall veldig merkelig å si at dette ikke et menneske. Og det gjøres jo av og til, man bruker ord som konsepsjonsprodukt, for eksempel, om et foster, til en befruktningsprodukt, ikke sant? Men at dette mennesker, synes jeg vanskelig å mene noe annet. Så ligger det I dette, og det kanskje noe av det som skjer mer nå I vår tid. Det jo slik at grensen for å overleve, hvis man fødes for tidlig, blir lavere og lavere. Det nærmer seg nå 22 ukers svangerskap, og prognosene blir stadig bedre, så flere og flere av de som fødes så tidlig overlever faktisk, og de overlever I økende grad uten for store funksjonshemminger. Mens det skjer jo da også flere og flere senaborter etter dette. Ofte det selektive aborter, ofte fordi da fosteret har en alvorlig sykdom. En lege som, I hvert fall ikke katolikk, jeg tror ikke hun engang religiøs, men som opplevde dette som et enormt paradoks. Selv fikk jeg tilbud om abort så sent som uke 27 med beskjed om at ved tilstander som mitt barn hadde, var det aldri for sent. Andre kvinner jeg har møtt kan fortelle om det samme. En kvinne ble forsøkt overtalt til å avslutte svangerskapet rundt uke 34. Og dette skjer jo, på sykehusene skjer jo dette vegg I vegg, ikke sant? Det senaborter et sted, og det man forsøker å redde da for tidlig fødte barn et annet sted. Og så det naturligvis også det man kan kalle tidlige aborter. Det klart, dette et snitt av en livmor, kvinnes livmor, her skjer befruktningen. Så ifølge både det som biologisk plausibelt og kirkens lære, så man fra dette tidspunktet å betrakte som kimen til et menneske. Dette en spiral, prevensjonsmetode, og viktigste effekten for de gammeldagse spiraler jo å hindre denne befruktede eggcellen, dette lille kimen til et menneske, I å feste seg. Så skal man fastholde det kirken lærer, så dette også et eksempel på en abort I veldig tidlig stadium. Og disse befruktede eggcellene, eller kimen til mennesker, brukes I økende grad til forskning. De kan fryses ned. Det ligger antagelig flere millioner nedfryste slike små menneskekimer eller befruktede eggceller rundt omkring I verden. Ja, dette var tre eksempler. Hvorfor det slik? Hva det som gjør at disse fenomenene, slik jeg I hvert fall ser det, blir mer og mer tydelige, griper mer og mer om seg? Jeg tror stikkordet moderniteten, trekk ved det moderne måten å tenke på, sentrale. Betyr jo naturligvis ikke at alt ved det moderne galt, jeg vil ikke forstå oss dit, men at det noen ideologiske forutsetninger I vår tid som viktige I dette. Og det ene at menneskeverdet blitt relativt, og det blitt knyttet til funksjonell kapasitet. En som gjør dette I ekstrem grad filosofen Peter Singer. Dette et lite oversatt ting fra Wikipedia. Men Singer hevder altså at vi bør erkjenne at det å være et menneske og levende ikke I seg selv avgjør om det galt å ta dette menneskets liv. Singer argumenterer for at nyfødte mangler viktige kjennetegn ved det å være en person. Det mangler fornuft, uavhengighet og selvbevissthet. Å drepe en nyfødt derfor ikke det samme som å drepe en person, sier Peter Singer, som professor ved Princeton. Så ingen hvem som helst. Det klart, dette en ekstrem standpunkt, men det samtidig et konsekvent standpunkt. Fordi det jo en gradvis utvikling I menneskelivet fra det å være en befruktet eggcelle til det å være et foster på ulike stadier til det å være nyfødt. Så egentlig dette konsekvent og rasjonelt utifra hvordan en del mennesker tenker, at menneskeverdet ditt blir høyere jo mer funksjonelt kapabel du Og slik du da også I motsatt ende, ikke sant? Jo mindre etter hvert som du mister funksjon som gammel og så videre, så synker ditt menneskeverd. Og det kan man også finne eksempler på noen som hevder ganske eksplisitt. Her det en som argumenterer for at eldre av og til bør føle en plikt til å dø. Moderne medisin har forledet mange til å føle at de har en rett på helsetjenester og en rett til å leve, på tross av de byrder og kostnader som påføres våre familie og samfunnet. Det finnes imidlertid situasjoner der vi har en plikt til å dø. Dette skrives uten å rødme I medisinske tidsskrifter. Så det en annen trekk ved moderne helsevesen, som jeg har kalt for depersonalisering. Bjarne Håkon Hansen, som mange av dere husker var helseminister for en del år siden, han var fascinert av Toyota. Og Toyota hadde så effektiv måte å produsere biler på. Og slik tenker mange at man kan gjøre helsevesenet til noe som minner om industri. Man kan lage produksjonslinjer.
Man kan se på effektivitet på samme måte som man ville gjort det ved å lage en vare. Og det klart at noen ting i helsevesenet kan være slik. Det ikke det at det alltid galt, men det galt i mange sammenhenger, og det i hvert fall galt for den delen av helsevesenet som handler om omsorg. Men det blir mer og mer, og jeg tror mange av oss føler det, at vi jobber mer og mer som om det var en slags industriell vareproduksjon. Så vi behandler ikke lenger enkeltpersoner, men vi blir altså en slags funksjonær ved et samlebånd. Og dette viser seg i språket, ikke sant? Det en ny språk, en new speech rundt dette. Det noen som snakker om pasienter som biomasse, og ventelister som ordrereserve, det har vært brukt. Ikke sant? Man har en venteliste, en ordrereserve. Det klart det, hvis du tenker på dette som vareproduksjon, så det jo en fordel å ha en del på venteliste, for da har du en slags reserve til produksjonen din. Så man kan le av sånne ting, men det jo faktisk dypt alvorlig. Det brukes slike ord i helsevesenet. Arne Johan Vetlesen, professor i filosofi i Oslo, skrev for noen år siden om noe av det samme. På område etter område ser vi hvordan det økonomiske språket fortrenger det moralske. Det gir mer gjennomslag å snakke om nytte, effektivitet og kostnadsbesparing enn om godhet, omsorg og verdighet. Markedets oppnådde samfunnsmakt bidrar til samfunnets avmoralisering. Så dette jo ikke spesifikt for helsevesenet, det gjelder vel mange steder, men at det en slags grunnleggende ideologisk kollisjon mellom det som har vært helsevesenets opprinnelige måte å tenke på, som handler om det sårbare enkeltindividet og denne sånn industrielle økonomiske ideologien som presser seg på mer og mer. Og så det vel slik at mange i vår tid ikke lenger tror at det finnes en objektiv moral. Det finnes ikke noen absolutter. Moral blir mer og mer et spørsmål om hva man føler, hva man tenker og synes privat. Og i forhold til dagens tema så skrev Johannes Paul noe som het brevet til de eldre for 15 år siden. I forhold til akkurat dette med hvordan man behandler samfunnets gamle, skrev han at et for folkeslagene, influert av Bibelen, har referansepunktet gjennom århundre vært budet «Du skal hedre din far og din mor», en plikt som for den del universelt anerkjent. Der dette budet blir akseptert og etterlevd, det liten fare for at gamle mennesker skal bli sett på som unyttige og en plagsom byrde. Så det klart når moralen ikke lenger, når forankringspunktet for moralen ikke lenger dette, men våre private opplevelser og følelser, så forsvinner kanskje også nettopp noe av vernet for det sårbare mennesket. Den overskriften kan kanskje provosere, og det er litt skummelt å trekke frem dette, for man kan bli misforstått. Men samtidig det noe med tenkningen i dette, som jeg tror det viktig å faktisk tørre å snakke om. Og jeg skal bruke et konkret eksempel som jeg synes svært tankevekkende. I Tyskland i 30-årene så etablerte man et program for aktiv dødshjelp hos barn som hadde funksjonshemminger. Det var mellom 5.000 og 8.000 barn som ble drept i dette. Dette var jo før jødeforfølgelsene, før krigen. Masse helsearbeidere var involvert i dette, en del barneleger var involvert, og lederen av virksomheten, som var barnelege, mente at dette var til hjelp for barna og deres familier. Han sa at dette må man gjøre, fordi disse kan aldri bli ordentlige mennesker. De kan aldri bli personer, så dette i grunnleggende sett en hjelp. Et langt sitat her fra en artikkel hvor man har gått gjennom dette. Jeg tok med hele, for jeg synes det viktig. Legenes gradvise aksept av nazistatens politikk, som innebar at noen individer var uverdige til å leve, åpnet først for drap og svært funksjonshemmede barn. Etter at man var blitt tilvendt til denne praksisen, kunne man gå videre til eldre barn med mindre funksjonshemminger, til voksne, etter hvert til enhver som staten mente ikke hadde livets rett. I nazisamfunnet ble individene vurdert etter samfunnsmessig eller finansiell nytte, samt antakelse knyttet til deres fremtidige verdi eller mulige fare. Og hvis man nå tenker tilbake på prioriteringsutvalget, så kan man jo bli litt grøssen, ikke sant? Det noe den samme. Jeg sier jo ikke, naturligvis ikke, at prioriteringsutvalget tenker på denne måten her sånn i forhold til å drepe folk, men at det noe med å vurdere menneskelivets verdi og tallfeste det og si at det skal være grunnlag for hvordan vi hvem som skal få behandling, ikke få behandling. Det noe grunnleggende skremmende i den måten å tenke på, som jeg synes dette eksempelet også viser. Sigmund Baumann, sosiolog, filosof, har jo vært opptatt av nettopp disse grunnleggende trekkene ved det moderne. At det noe i det moderne som kan
i värste fall föra till ondskap. Och att det som skedde i Nazi-Tyskland inte var något medeltidsk för att bruka sånt uttryck, inte var något dyrisk, men var nettop ett kännetecken vid den moderna måten att tänka på. Det är en slags fare som ligger i det moderna samhället, skriver Baumann. Och därför är det så obehagligt att snacka om det, obehagligt inrymmande. Han skriver följande: moralska hämningar mot våldsbruk och grusomhet har en tendens till att bli uthulet när tre betingelser blir uppfyllt, var för sig eller sammen. När volden är autoriserad, när utövelsen är rutinemässig och när offren blir avhumaniserade. De två första betingelserna hörs besynnerligt känt ut. De har blivit framhävda gentemot gånger som principer för rationell handling som är allmänt anerkända i de mest representativa institutioner i vårt moderna samfund. Och igen, det betyder inte att moderniteten på många måter är, alltså, det är många positiva ting. Det är inte det att allt moderna är galt, men det är något här som bör få disse tillgängarna av kvalitetshuserade elever till att bli lite krossande på ryggen, syns jag. Vi som då är kristna eller katoliker och jobbar i hälsovesenet, vilken roll kan vi ha i förhållande till detta? Man följer nog mer och mer som hälsoarbetare och med då en kyrklig förankring att man blir mer och mer i mindretal. Samtidigt som det ju också är slik att en del av de traditionella idealen i hälsovesenet lever ju också sida om sida med detta som vi kan kalla moderna eller det nya. Så många, tror nog för så vidt många hälsoarbetare, även om inte de har någon personlig tro eller kyrklig tillknytning, vill vara eniga i att de mot detta trycket från det industriella, denna måten att tänka på som man i ökande grad gör, att det är djupt problematiskt. Men idealen från ett kristens ståsted är naturligtvis flera, men det är bland annat detta, att man är skapt i Guds bilde, att den enkelte person har en unik värdi. Att människovärdet må anerkännas för undfångelse i naturlig död, som i första räcke innebär en obrytlig rätt till liv för vart enkelt skyldig människa. Detta är också troslärare i kongregationen som skrev för 7 år sedan i en väldigt intressant betänkning om moderna bioetiska spörsmål. Och så är naturligtvis då den historien om samaritanen som vi alla känner. Att hälsovesenet handlar om omsorgen för den enkelte. Jag syns en intressant reflektion runt historien om samaritanen är nettopp att han inte satte sig ned för att regna på vem som kunde ha bäst nytte av oljan och vinen. Det är säkert många andra lidande människor i Palestina. Massa andra som kunde fått hjälp av samaritanen, men det handlar i grundläggande sett inte om att försöka regna ut en slags rättfärdighet. Det handlar om att se den enkeltes behov och möta det där och då. I förhåll till dessa idealerna så har vi en reservationsplikt, menar jag. Vi har plikt att inte delta i handlingar som strider mot kristen tro och kyrkans lära. Men jag är ganska upptatt av att detta inte må bli en slags privat salve för samvittigheten. Man reserverar sig inte grundläggande sett, inte först och främst för att ha det gott med sig själv, men fördi det är ett viktigt bidrag in i denna kulturkampen, hvis vi kan kalla det. Och det är viktigt på 2 måter. Det är viktigt fördi jag menar faktiskt att det är viktigt för det liberala samhället. Det är nog grundläggande autoritärt över ett samhälle som inte tillåter reservation. Staten är till för att beskydda samhällets fällesgoder och borgarnas samvittighet eller moralsk integritet är bland dessa. Därför hör beskyddelse av samvittigheten till bland statens uppgifter och ansvar. Detta för ett Civita-notat i förbindelse med debatten om reservationsrätt mot hänvisning till abort. Och säger akkurat detta, att det är faktiskt för samhället ganska viktigt att det finns att man tolererar minoriteter som menar något annat. Jürgen Habermas har faktiskt, som ju dere vet inte är speciellt kristen av sig, har sagt akkurat det samma. Statsmaktens detta är en sån vansklig formulering, men innebär egentligen det samma. Statsmaktens verdensanskuelige neutralitet som garanterar de samma etiska friheter för alla borgare är ju förenlig med den politiska generalisering av ett sekularistiskt världssyn. Med andra ord, hvis det sekulära görs till absolut norm så blir det en illiberal stat. Men andra delen av reservationssidan handlar ju nettopp om det, om att markera standpunkter, naturligtvis en slags vittneplikt. Och det är klart jag, som du förstår, jag tänker ju att det är en grundläggande uppgave att rehumanisera hälsovesenet. Och det handlar
om å gjøre da opprør mot underliggende ideologiske ting. Det handler om å gjøre noe med de synlige konsekvensene av det, og det handler om da verdivalget i eget liv. Det handler om blant annet selv markere en motstand, og ikke bare følge med strømmen. Og det er jo ikke alltid så lett å gjøre det. Man møter en del, i verste fall en del ubehageligheter i dette. Så det er viktig, som ble sagt her i starten også, og godt å få en støtte i dette. Derfor takk for at jeg fikk komme her og snakke om dette. Men sånn generelt at mennesker som ikke er i helsevesenet, at kirken med stor K i katolsk sammenheng er opptatt av dette, støtter opp under det, bidrar til at man kan, at man ikke føler at dette er noe man står alene med, men at det er man er en del av dette kirkelige fellesskap som støtter en i disse konkrete sakene man uergelig kommer opp i som helsearbeider. Og at det er en form for nyevangelisering, en form for misjon, kan man kanskje si, i vår tid. Jeg synes det er viktig at man kan alliere seg med andre i dette. Det er jo, i forbindelse med reservasjonssaken, så hadde jeg en interessant utveksling med lederen av Islamsk Råd i Norge. Det har aldri vært fremme i offentligheten. Hva mener islam om abort, om disse andre tingene? Utenfor den lille e-postdialogen vi hadde, så er det jo åpenbart at her har man interessante alliansepartnere i forhold til en del grunnleggende moralske spørsmål. Og så kan man jo, som jeg sa i sted, det er nok mange som vil mene at helsevesenet har et annet verdigrunnlag enn det som nå trenger seg frem, selv om ikke de kanskje begrunner det religiøst. Så at vi har et historisk verdigrunnlag vi kan besinne oss på. Tomer Eriksen, som har skrevet om mye bra og morsomt om Roma, skriver også dette om romersk helsevesen. Romerne utviklet etter hvert et sykehusvesen som ble organisert av hæren. Romerne hadde ingen barmhjertighetsmoral. Deres innsats på feltet skyldtes rene nyttekalkyler. Alternativet til behandling var samfunnsøkonomisk og militært sett enda dyrere enn behandlingen. Dette er jo ekko, ikke sant, av hvordan de tenker nå. Men så skriver han, for de kristne var omsorgen for syke og døende en sentral religiøs plikt. Den ubetingete forpliktelsen mot ens neste var et sentralt kristent motiv som ble illustrert i lignelser og fortellinger, blant annet om den barmhjertige samaritan. Og det er jo dette som er grunnlaget for sykehusvesenet, i hvert fall i Vesteuropa. Det er klostersykehusene som jo har vært utgangspunktet for hvordan sykehus egentlig har vært drevet og tenkt, og hvordan helse har vært forstått. Jeg skal avslutte med dette bildet. Dette er to helgener fra antikken, Kosmos og Damian, som begge var leger, og som da forsøkte å fremme et alternativ måte å tenke på i den antikke virkeligheten, og som ble martyrer da, av det. Så det kan jo være en trøst hvis man føler seg litt alene, at det var verre før. Takk for oppmerksomheten.